Da skal vi vise dere en enkel og god måte å lage fiskegryte på. Det finnes flere ulike typer fiskegryter. Kanskje de mest kjente jo den franske klassikeren bouillabaisse. En annen veldig kjent gryte jo bacalao, som klippfisk, potet, persille og tomater. Vi skal vise en enkel og rask måte å lage en fiskegryte basert på blåskjellkraft. Det vi begynner med, vi har blåskjell. Det som viktig når man skal dampe blåskjell, det å se at alle blåskjellene intakt. Så som her har vi et par eksempler på blåskjell som ikke lukt, og som de knuste skjellet. Det blåskjell vi ikke ønsker å bruke. Vi skal kun bruke blåskjell som lukka og som hele i skallet. Noen blåskjell kan også ha litt mye bøss på seg, sånn som her. Skjegg kaller vi det. Det ønsker vi også å fjerne. Det kan gi en bismak som vi ikke ønsker å ha. Når det gjort, så har vi en liten kjele her, som vi har litt nøytral olje i. Solsikkeolje for eksempel. Da begynner vi med å svisse, altså lettsteke litt løk og lærbærblad. Her kan man også bruke hvitløk, timian, rosmarin. Egentlig litt hva man selv ønsker. Frese dette lett. Det skal ikke få farge. Det skal kun bli klart og blankt. Det tar ikke lang tid. Så da skal vi ha i blåskjell. Og så det viktigste skal vi ha på vin. Og et lokk. Det må vi ha for å bevare dampen. Det kan være veldig lurt å bruke en kjele å ha oppå, for når man har nesten en full kjele med blåskjell, når disse åpner seg, så vil de bli større. Og hvis man har et lokk på da, så vil sannsynligvis lokket ikke holde på plass alt, og da forsvinner mye av den gode dampen ut, som skaper den gode smaken. Blåskjellene skal dampes i kun et lite minutt. Hvis vi ønsker å få en kraftigere smak på krafta, kan vi dampe de lenger. Men da ikke blåskjella god å spise. Vi skal også ha blåskjella som vi skal servere i gryta til slutt. Da har blåskjellene stått og dampet her i litt i overkant av et minutt. Skal vi se hvordan de ser ut? Lukter fantastisk, og nå har alle blåskjella åpnet seg, som vi ser her. Da de ferdige. Da siler vi det rett og slett over i en ny gryte, så vi kun får den gode kraften. Da har vi basen til gryta her. Da tar vi også kremer den litt med fløte. Så skal vi gi den et kjapt oppkok. Her alle ingrediensene i gryta. Ting som tar veldig kort tid å få ferdig. Fisken i små terninger. De ferdig trekt på cirka et minutt. Det samme gjelder grønnsakene. Vi har brukt tomat, løk og vårløk. Og alt det kuttet i fine, tynne strimler. Som gjør at det ikke krever lang tid i gryta i det hele tatt. Det man kan gjøre hvis man ønsker, en gryte skal jo gjerne være litt tykkere enn en suppe, så ønsker man en god og fyldig suppe, kan man da jevne den litt med for eksempel maizena. Nå får vi en ganske tykk gryte uansett, siden vi bruker en god del fløte her, så vi velger å ikke gjøre det. Så har vi fisken etter vi har hatt de fleste grønnsakene. Vårløken kan vi ha i helt til slutt, for den god når den kun varm, ikke varmebehandlet, for den skal være litt konsistens på. Så smaker vi til med litt pepper. Saltet venter vi med å ha i før helt til slutt, for blåskjellkrafta naturlig ganske salt, så det ikke sikkert vi trenger å ha spesielt med salt i.
Og her gjelder det å være forsiktig når man har hatt i fisken. Ikke røre hardt, for da blir jo fiskestykkene ødelagt, og vi ønsker jo å ha fine hele fiskebiter oppi. Derfor er det også viktig at det ikke skal koke veldig, det skal bare ligge rett ved kokepunktet. Da kan vi se at fisken begynner å bli ferdig, så da kan vi i tillegg ha i blåskjell. Enten skal man servere blåskjell hele, sånn som vi gjør her nå, eller man kan selvfølgelig åpne de, ta de ut og servere de kun som det her. Dette her er en litt mer rustikk variant, som er veldig, veldig godt, synes jeg, å servere hele blåskjell. Så topper vi med vår løk. Så er fiskegryta ferdig, klar til servering.